table til den sprung tape. Det er gøy, og selv om han ser sluttresultatet, så er det bare seg selv han kan brøle på. Hvis det er noe galt, så er det selv som har gjort det. Stort sett må jeg vel si at jeg har vært fornøyd med henne. Vi får til det meste. Hun er veldig flink til å finne ut hva som skal gjøres, og da må jeg utføre arbeid. Du må være en til å organisere. Gjert? Ja. Vil du ha et par sånne handsker, du? Nei, jeg skal ikke ha dem. Jeg tar med et par. Her er jo veldig fint om morgenen. Det er bare å dra ut markiser og sitte der. Helt opp sitt med en kopp kaffe. Det er nesten uansett om jeg, hvor vi er henne, så er det jo flott utsikt. Der var det rekkeverk, så vi rev av det, og så satt opp dette. Det blir spennende nå til vinteren, hvordan dette her vil fungere. Egentlig så har vi jo tenkt at vi kan bruke dette om vinteren nå. Vi kan sette oss ut om kvelden. Nå var det en elpeis der, Ole. Det vet vi ikke, men... det er ikke alltid vi er enige i deg. Men det, vi blir jo enige, men vi må ha en diskusjon hver dag. Kan ikke alltid la kona ha rett, vet du. Men bør ikke du dusk i dag? Nei. Det koster jo å kjøre ut. Ja, det er greit det koster å kjøre ut. Men det koster å kjøre til byggvareforretning her også. Det ligger ikke med siden av det, du må kjøre. Og hvis du da kjører ut, la oss si å kjøpe panel, eller kjøpe bord, og betale flere kroner mindre, så er du inntjent for det. Jeg hadde jo aldri reist ut igjen til Byggmarks, bare på grunn av prisen. Jeg reiser jo ut av fordi jeg er fornøyd med det jeg har fått. Og at de som er inne i butikken og ekspederer, at de er jo veldig behjelpelige hvis det skal være noe, altså. Det hjelper deg frem, så du slipper å kaste bort tid på leide, altså. Når vi gjør noe sammen, og det har vi gjort i 45 år nå, så er det jo meg som finner på ting og tang, og Ole som må utføre det. Ole er verdens greieste mann. Men han er verdens tregeste. Det er i alle fall helt sikkert. Jeg traff han Riff i 63. Så forlover vi oss i 64. Og så gifter vi oss i 66. Ja. Det kom ganske godt det der med når du handler hos Byggmark, så handler du trygt, raskt og billig. Mm-hmm. Det kommer jo an på raskt, du er. Ja, det var jo det. Ja. Kom igjen.